snart 10:10, og vi skal starte dagen. Guro, de har ikke helt stått opp enda, så vi venter på det. Jeg har nettopp stått opp selv, så jeg skal ikke si noe på det jeg. Men nå høres det ut som vi klare for dagen. God morgen! Dere har jo god morgen igjen. Ja, nå vi alle sammen oppe. Jeg tenkte jeg skulle begynne å ordne frokost. Klokka 9:30, vel? Jeg tror jeg har snart 10. Hæ? Jeg tror klokka 9:50 når jeg stod opp. Oi, ok da. Klokka snart 10. Så nå skal vi få I gang litt frokost, så folk jeg merker jo at, I hvert fall at jeg veldig sulten. Jeg jo. Så vi har nettopp skiftet på Mikkel og kledd på han for dagen. Hva må du si? Så da starter vi dagen. Her har vi kunst midt I et parkeringshus. Interessant. Det får meg ikke til å sånne vinteren, for å si det sånn. Tilbake til bilen, for jeg hadde glemt telefonen min der, så nå går jeg I skaven. Vi har vært I bilen, spist nydelig tapaslunch, og fått kjøpt reke til I kveld, og fått handlet inn det siste vi trenger. Jeg tror ikke vi har planer om å dra ned til bilen I morgen. Og nå lurer jeg på om vi skal se om vi kan få bada I dette bassenget da. For nå har det blitt såpass bra vær at jeg tror det lar seg øre. Joho, beina gir etter. Skau og skau. Vi klare til å prøve å bade. Så jeg har skiftet I badedrakta og har på meg en sånn strandkjole-ting fra henne som litt over badedrakta. Og så badedrakta fra Ellos, og så har jeg en bikinitruse med litt lange bein over, som jeg også tror faktisk fra Ellos. Så da skal vi se da, om vi får til å bade. Vi må jo sette oss prompa, ellers vi liksom... altså, det jo så forfriskende, da! Nei! Er det varmt? Nei! Jeg vet ikke, altså... Og til noen treiene så går noen vannet over. Ja, altså, det jo ikke... Det jo ikke... Iskaldt! Jo, men heller ikke... Pia holdt ut lengst av oss. Ja, jeg var tydelig over at det var en konkurranse, men jeg vant. Det var bare at det ble litt kaldt etter hvert, ja. Ja, jeg merker det nå at jeg tror ikke jeg skal bli så veldig mye lenger, men... Det jo også, det står her, ikke hopping og ikke stuping. Jeg ganske sikker på at det står det. Jeg ganske sikker på at det står det, fordi at noen har vært dum nok til å hoppe eller stupe opp I et sånt basseng. Skal vi se, hva betyr det filtret? Ja, du må ha det på rett bakke. Du kan ikke liksom montere det på en bakke som går litt nedover, for eksempel.
og sånn badering til Mikkel. Helt genialt. Alt av badetøy henger til tørk, håndklær også, for det blir overraskende vått. Til og med det til Mikkel henger til tørk, sånn at vi eventuelt, hvis det er bra vær til det, og temperaturen tilsier det, så kan vi ta et bad i morgen også. Det var veldig forfriskende, men også litt kaldt, så nå har vi skiftet inn i klærne igjen. Jeg har tatt med til og med langbukse, for jeg har syntes det har vært litt kaldt når vi har vært i byen i dag også. Men det var utrolig deilig å bade. Sånn basseng var jo genialt. Veldig genialt. Det var liksom, et voksen menneske kan drive og svømme frem og tilbake, men man kan jo fint sitte der og avkjøle seg, og det er jo det vi ville. Det var veldig deilig å bade, men litt kaldt. Mikkel, jeg skal ikke si han var veldig, synes det var kjempegøy når vi først satt den oppi, men så måtte han jo bli litt vant til både baderingen og vannet. Og da synes han, da så det ut som han koset seg litt. Men han blir fort kald, så han var ikke ute så lenge, for det stakkars han skal slippe å bli kald. Så nå har jeg kledd på den skikkelig og pakket han inn, for jeg synes han så, han begynte liksom å hakke tenner, så jeg bare sånn, nope, da skal du ut. Så nå har jeg pakket den inn ordentlig med bukse og sokker og pledd og det hele. Så nå er den ikke kald, men deilig. Vi skal ha reker og tilbehør til middag i dag. Så vi skal spise om ja, halvtimes tid eller 40 minutter. 40 minutter, så det blir godt. Reker er gøtt gøtt, og vi var innom en sånn lokal sånn fiskehandler og kjøpte reker der, så dem tror jeg blir veldig bra. Jeg hadde veldig lyst til å vise frem det fantastiske antrekket sitt, for hun synes det er veldig sånn 90s vibe her. Ja, da må man bare tenke at dette er et skjørt, for da hadde man alltid skjørt utenfor buksa. Ja, ja. Denne gangen er det bare en t-skjorte som jeg har tatt en kort genser over, men jeg holder på til å vise her. Ja, så fint. Men du er veldig fancy da. Det er ikke så mange som skal se meg, så det går greit. Ok. Fant ut at vi måtte ha et klipp med sjøutsikten i bakgrunnen. Det er også Gunnen etter å ha fortalt meg at det er et frisbeegolfbane der borte. Ja, det er faktisk folk som spiller frisbeegolf her akkurat nå. Skal du løpe etter dem og så bli med? Nei, jeg får ta det en annen gang, men det er jo litt kult da. Den er ganske stor også, fordi at, ikke sant, altså... Ja? Hvem er det du tror vi prater med? Vi prater med kamera. Det går nok fint at vi får med ledningene. Ja, vi må flytte oss. Ja. Pappa scenografen, hva er det noe heter? Pappa har blitt regissør. Ja. Sånn. Det er fortsatt ledningen her. Det er fortsatt ledningen her, pappa. Den går jo hele veien. Sånn. Hvis du kommer ved siden av meg her nå. Sånn da. Ja. Da får vi alt for nærme den pumpa. Nei, da det går fint. Men som sagt, den frisbeebanen går, det holder på her, og så går det også helt ned, liksom nedover fjellet der. Ja. Nå forsvant bomba. Andre regissøren skulle ta bomba. Jeg er lydteknikeren. Så, vi har skaffet oss et helt crew. Så det er liksom, det er over hele der, og så langt nedover sånn. Det er jo litt kult da. Ja. Da må vi spille det neste gang vi er her. Ja, Petter. Er det sånn at alle kan spille sånn frisbeegolf, eller må du være med på noen sånn klubb eller noe? Jeg tror det, man må ta en plate og slenge ut her. Ja. Vi trodde, når jeg og Petter gikk tur forrige gang, så trodde vi traff på en sånn hobbyfotograf, og han gikk med sånn svær veske og sånn. Mm. Nei, det var bare veskene han hadde frisbeene sine i. Ja, men de har jo ganske mange, tror jeg. Ja,
Det er, jeg hadde jo bomma hele tiden, så... Det er ikke på samme måte som når du spiller golf, så er det forskjellige køller? Ja, det kan være. Det, jeg tror du har... Det kommer litt an på hvor langt du skal kaste dem. Altså, når vi spilte på Kato-senteret, så var det ikke så proft, liksom. Nei. Men han ene som var på Kato-senteret, han gjorde jo det her. Ja. Ikke, jeg sier profesjonelt, men, altså, han, var jo ikke, men altså, han hadde det som hobby, så han drev jo lærte folk og sånn. Mm. Og han tror jeg faktisk snakket om det, ja. Altså det var for, hvis den er veldig langt unna, ikke sant, så bruker du en type disk, og så har du kult forskjellige typer. Lærer noe nytt hver dag, som vi gjetter for sånn til. Men ja da, nei, nå fikk vi i hvert fall filmet et klipp uten lyd og uten ledning. Ja, men da får du egentlig bare skaven da, men det får bare være. Ja. Jeg har jo pakket i baggen jeg kjøpte meg på Color Line. Det er litt mørkt her, for det er bare... En sånn nattbolampe som er lyset her inne. Men jeg har vært usedvanlig optimistisk når jeg pakket. Og jeg har, hvis ikke jeg hadde hatt på meg den genseren her når jeg kjørte fra Moss, så hadde jeg ikke hatt på meg noen langarmet genser. Så jeg sliter litt grann at jeg fryser noe i kveld. Men jeg har stjert pleddet til Mikkel nå som han har lagt seg. Så låner jeg det. Men neste gang så må jeg huske å ta med hvertfall... En jakke, eller ha noen form for backup, hvis man trenger langarma. Det bildet her er svigerfar, Mart. Imponerende. Det er fra et sted her i Arndal. Så utrolig stilig. Han er flink. Han har jo malt noe av det som henger hjemme hos dere også. Ja. Jeg vet ikke om det har vært det at vi badet, eller hva som skjedde, men jeg og Guro er så trøtte i kveld at jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med. Jo, men jeg er trøtte hele gjengen, tror jeg. Ja. Altså, Mikkel var jo mye trøttere enn han var. Ja, han sovnet jo kjempetidlig i dag, egentlig, i forhold til hva han pleier. Altså, han sovnet 8:30, cirka, men da hadde han jo duppet. Han hadde nettopp tatt en halvtimes dupp. Ja. Og liksom... Ja, nei, det var... Han var veldig klar for senga, og det er vi etter hvert også. Jeg tror ikke det blir så veldig lenge til. Jeg sleit litt med å sovne i går, men det har jeg det med å gjøre på nye steder og sånn. Så jeg håper at jeg skal ikke sovne like sent i natt. Men nå så gjesper Guro, så da kan vi si at dagen er over. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så snakkes vi i morgen.